Så jævlig hyggelig at alle kunne komme på Børstadfest. 40 år! Det et guffent tall. Som vi nærmer oss, mange av oss. Jeg skal holde en tale på 40 minutter om Arendal Rockklubb, og... Eller ikke. Vi må skåle en gang til. Dere alt for edru. Skål. Hvis ikke det hadde vært for Arendal Rockklubb, så hadde Anvar... Han hadde vært en sinna trommedirigent i Stinta skolemusikkorps. Det falt i gang med Diego Bass! Og Håvard har faktisk... Alternativet hans hadde vært saksofoninstruktør. Og Thomas hadde vært en kunstnersjel fra Hisøy, som var fanget i en... Kanskje du hadde vært en Haritas? Kanskje du hadde vært jævla svær og kjørt bil? Og meg! Hvis det ikke hadde vært for Arendal Rockklubb, så hadde det vært han litt tjukke, som var alt for full på fest. Som bare vil høre på Pantera. Så for meg så har det ingenting å si. Ok. Lyser til kruser, folkens. Snart, det er ikke...
Det her er pausetrikset. Skål!